Det vi reagerte på, det var det at vi hadde parkert, skulle i bursdagsselskap. Det kom en sportstypeaktig bil kjørende forbi og rusa med motoren og ga fart istedenfor å bremse ned sånn som man burde ha gjort. Den slags type trafikkoppførsel av bilister, det er ikke noe særlig når det er små barn i veikanten. Fordi det var mange barn rundt her? Det var en fem små barn pluss denne her da. Så sto det jo andre barn på andre siden også. Det er ikke sånn kjøring burde ikke forekomme når det er sånne i den aldersgruppen som står. For de løper jo, kan løpe utover veien og ja, rett og slett, det er ikke den type trafikkoppførsel en bilist burde ha.